God dag, folkens. Her er en ny pratevideo på min YouTube-kanal. Det er noen dager siden sist nå. Så da var det på tide med en liten video at jeg så og gikk og tenkte på turen her og ikke prate om. Tenkte, skal jeg prate om litt sånn snilt og pent uskyldig? Eller skal jeg prate om noe som kanskje kan provosere folk litt? Og da valgte jeg å prate om noe som kan provosere litt. Og da skal jeg prate om det som har med motorsyklister å gjøre. For det er noe jeg har et mildt sagt ambivalent forhold til. Mange liker motorsykler, synes det er stas om søs og fine motorsykler og kommer i trafikken. For min del så blir jeg bare irritert og frustrert når det kommer en motorsykkel bak meg, for eksempel. Og grunnen til det, det er at disse motorsykler hele tiden skal presse seg fram i trafikken. De skal kjøre forbi hele tiden, og de skal ikke holde fartsgrensa. De skal hele tiden kjøre fortere enn andre, og så skal de forbi og forbi. Og selv om de kanskje ikke gjør noe ulovlig, så skaper de stresssituasjoner og frustrasjoner i trafikken som skaper uro i rekken, for å si det sånn. De skaper uro i trafikkbildet, slik jeg ser det. Og de gjør så... Bilsjåfører blir kanskje irritert, frustrert og ikke minst ukonsentrert. Og distrahert, ikke minst. Så for min del så er motorsyklister et onde i trafikken. Jeg har aldri likt motorsykler. Lyden til motorsykler, den er helt jævlig å høre på. Jeg skjærer ørene mine å høre motorsykler komme kjørende. Spesielt på veien der vi bor. Når motorsykler virkelig gir på gasset på, så er det øreskjærende lyd, altså jeg synes det er jævlig å høre på. Da er det bedre å høre en V8 bilmotor som brommer skikkelig, amerikansk bilmotor, da er det nesten hakket bedre. Selv om det også kan bli overkant. Motorsykler, mopeder, det er egentlig like ille. De kjører ikke like fort, ikke like aggressive som motorsyklister. Men mopeder lærte helt for jævlig dumme lyden på en moped. Den skjærer nesten verre i øret enn det en motorsykkel gjør. Så jeg har ikke noe sansen for det. Da fikk jeg sagt litt om min aversjon mot motorsykler. Tenker jeg stopper denne pratevideoen her, og så får dere skrive det dere føler for i kommentarfeltet. Den ble ganske kort den her. Men jeg skal lage en til etterpå, som blir kanskje litt lenger. Ha det bra, vi ses snart igjen.